en gang inn i elva hvis du skal arrangere. Ja, det bodde der inne, så han i hvert fall reist vekk. Ja, men du, det er det småre som er gjort også. Alt du vet. Du har kontaktnett, vet du. Kontaktnett er viktig. Slav! Nei, så her! Her er vi årets 17. mai-program. Få se! Starta med dynamitt, ja. Det kan. Det er mange flinke skytebaser som er oppfostret der, egentlig. Nå ja, jeg tror nå, kanskje det er der det stod litt vel nærmere smal. Jeg tror ikke det var så godt ord av du heller. Kranse på lenge. Den i svarte banana er kompetent i det der. Det er bare tykt å kjøre her i gang. Åja, der er noe kanskje en av de innflyttere som er blokkene da. Nei! Du se på galskapen. Sitte med mori du som må i regn mot syke hender. Ikke deg svindelig nok, jeg sitter da. Nei, ser du for at det blir jo Anfri som må redde sumpene og prøve på gjengen i balans? Ja, det var det som sier. Er det forresten her dette om trekant samarbeid med barnehage og skole i noen gamle heim? Nei. Leverer inn unger i barnehage, trykker deg gjennom skole. Få deg ut der på gamle heimen. Hva er det så fele? Tenker du ikke å være ingen Jupiter? Hva er det for løs? Nei, dette er helt for å sikre kilde. Det er bare noe, jo. Det er hva dette var huset. Åh, hva er det med det her? Tilbake til Super Mario-programmet. Ja, altså, vi ser hva vi har gått litt om. Eller... Vi spanner for. Maten er vist som i fjor, ja. Gjønne greier. Og bakka lav. Hun kan være mye svett og tåre i denne gjønne greier. Jeg drøper noe fra nasa hele tiden. Ja, men det er det så jævlig gode smaken. Jeg husker at året er rød i greier. Jeg hater sånn en mjelkespreng. Sikkert på en kropp av par liter. Beste grenser jeg hadde smakt. Klokkår også. Skryter du? Det er du, du. Ja. Nei, kjæren, gå og kjøtt, Håma. Vi må komme og kjøtt det.